Det jo, jeg jo en av mange som har slukt denne boken ganske rått I løpet av en dag en eller annen gang I denne uken. Det jo en også litt sjangermessig nyskapende, kanskje litt forvirrende bok, for det hverken en ren selvbiografi som en del politikere har skrevet, eller en historisk biografi, sånn som folk av meg driver og skriver. Og nå leste jeg jo NRKs anmeldelse I dag, og NRKs anmelder hadde ikke forstått at dette ikke en historisk biografi. Så det kan kanskje være behov for litt oppklaring. Hva det egentlig du har gjort sånn metodisk med denne boken? Jeg har hatt ett hovedmål, eller vi har vel egentlig, vi var bare enige om en ting da alt dette startet, og det var at vi ikke måtte skrive en kjedelig bok. Så det var liksom utgangspunktet. Og så synes jeg kanskje det har vært litt kjedelige sånne jeg-bøker, der de forteller om seg selv I jeg-person. Synes jeg ofte har en svakhet med at det blir en sånn lang landsmøtetale. Utvia landsmøtetale. Og så fant jeg ut det var helt unaturlig for meg å bruke jeg-person. Altså jeg har intervjuet Kristin siden jeg fant ut det var det første TV-intervjuet jeg gjorde, det var med Kristin. Og første dagsrevy-intervjuet var med Kristin som lanserte Maxprisen. Så det var helt uaktuelt for meg å gå inn I hodet hennes og bli hennes jeg. Og så begynte jeg med en sånn type reportasjelignende. En kollega av meg sa I dag, Katrin, som sitter her først, sa at just det som å lese et radiomanus. Og kanskje det, eller TV-manus. Jeg har I hvert fall prøvd å bruke alle virkemidlene jeg har lært opp gjennom alle år og skrive ned. Men det som ja, jeg må egentlig også si det der med hun mente det var litt ukritisk. Det har jo vært et dilemma for meg hele veien. Altså, jeg politisk journalist og har tatt med meg knepene inn. På den andre siden så jo dette et samarbeidsprosjekt. Dette var Kristin Halvorsens historie jeg skulle fortelle. Det var ikke Jens Stoltenbergs historie, det var ikke den offisielle historien om det rødgrønne prosjektet. Og det betyr at jeg kan liksom ikke gå til Kristin først og høre alt om denne runden oppe på møterommet der du ble kastet ut og så gå til Jens Stoltenberg for hans versjon for da står jeg plutselig med to versjoner av hvilken historie skal jeg fortelle da så det var på en måte et valg tidlig at dette måtte bli dette var hennes historie jeg var interessert I å få ut mest mulig av den og valgte derfor å gjøre det sånn ja, så den innvendingen I NRKs anmeldelse hadde vært relevant hvis det en historisk biografi det bare det at det det ikke Nei, det jo. Det litt lettere å være kritisk til folk som døde også.